Og Øystein Lindesteget Rinde, du har signert en ny kontrakt med Kaupanger sitt førstedivisjonslag for dame. Og hva var grunnen til at du valgte å bli værende her på Kaupanger? Det er en veldig kjekt at jeg vil ha meg videre, først og fremst. Og så har jeg lyst til å fortsette det gode arbeidet med Bønn på. Så skal jeg gå på min femte sesong, så... Det blir veldig spennende, og samtidig så var beholdt med plassen i første divisjon. Det var veldig motiverende at jeg måtte være med videre og utvikle både laget og enkeltspillere videre. Det ser jeg frem til. Og så er det en kjempeutfordring med å måtte, det er andre sesong i første divisjon. Og det er historisk sett en veldig tøff sesong, og det ser jeg frem til å ta den utfordringen. Hvordan har denne reisen vært med Kaupanger ifra andre divisjon og noe å sikre plassen i første divisjon? Det har vært en bratt læringskurve, men samtidig har det vært en utrolig suksessfull periode. Hver sesong har vært bedre enn den andre, og pilen har gått oppover hele veien. Så det har vært en fantastisk tur, men samtidig også veldig krevende, som sagt. Men det er veldig motiverende å jobbe med slik gruppa, og med utvikler både klubb og lag og ikke minst spillere veldig godt, og dette blir spennende å se hvordan det går videre neste år. Hvordan ligger det an med tanke på spillere og spillerstall framfor 2019? Per nå så er det jo en del som forsvinner fra klubben, og det er jo alltid litt trist, men samtidig er det en del av gamet, så vi prøver alltid å få inn erstattere som har jobbet med det, og så er vi veldig glad for de som blir med videre. De blir stammen i laget neste år og er veldig viktige. Så fotball er sånn at noen går og noen kommer, og sånn blir det for 2019 også. Men vi prøver å ha et best mulig lag i 2019 for å bli best mulig rustet for å overleve i første divisjon. Og nå er målet å etablere seg på sikt, og da ser vi oppover på tabellen. Det gjør vi. Når de nå vil styrke laget, ser de lokalt her i fylket, eller ser de utenom fylket? Ja, lokale talent er alltid interessante, og det skal vi fortsette å hente inn og utvikle, fordi at det er viktig for å ha påfyll av en unge talent. Og så ser vi også selvfølgelig i resten av fylket. Vi ser også nasjonalt og internasjonalt, så vi har på en måte forhåpninger om å få inn etablerte spillere. Men det er ikke lett, det er ikke det, men vi jobber med saken. Vi hadde jo eier i sommer, altså var fra USA, så ikke vi lykkes med egentlig i forhold til nivå, og at det ikke var god nok. Men samtidig så har vi prøvd, og vi prøver videre. Det gjør vi. Og ser overalt etter spillere egentlig. Men hva er det som skal til for å ta det siste steget og etablere seg i første divisjon? Litt som jeg er inne på, at du må jo ha altså etablerte spillere. Det vil si at du må ha damer som har spilt på et greit nivå før, og så kan være med og ikke minst være referanse for de spillere vi har i gruppa nå, og utvikle da laget og gruppa. Fordi at du trenger flere da, flere gode fotballspillere som kan heve nivåer i laget. Så at hvis du ikke får inn nye spillere, så blir det ofte at det blir hvileputter i gruppa, for alle er litt trygge og alle vet sin plass. Så vi jobber knallhardt for å få inn flere, for å utfordre de som er, og gjøre det enda bedre. Gjøre laget enda bedre, og så forhåpentligvis gir det suksess. Men er resten av teamet som skal være med rundt Kaupanger klart? Ikke helt, men vi har en klar plan på hvordan vi vil ha det. Så det gjenstår bare å få signaturen til de som vi har tatt kontakt med, eller skal ta kontakt med. Så vi har jo ansatt en ny sportsleder nå, så Rasmus Semmerud, som jobber med saken. Så jeg rekner med at han får fart på det her, og sånn at vi blir klare da, så fort som mulig. Nå har jeg jo et andre lag i tredje divisjon. Og hvordan synes du det har vært i 2018? Det har nå vært en, altså for deres del, en veldig god sesong, fordi at vi har jo brukt veldig mange jentespillere. Og
Året før så hadde vi mange flere etablerte som spilte på lag, og da vann vi alle kampene og vann serien. Så det har egentlig vært en veldig god sesong for de unge spillere. Og de spillere som var på A-lag og som har bidratt, har gjort det veldig bra. Så det har vært en, som sagt, veldig god sesong. Og vi skal fortsette å måtte ha unge spillere på det laget. Det er en utviklingsarena for dem, som ikke måtte nå helt opp på A-laget. Og samtidig gir det verdifull spilletid for dem som ikke får spille på i første divisjon. Så så jeg er veldig fornøyd med denne arena. Men er det noen av de som var med i 3. divisjon i fjor, som nå kan få se mer i 1. divisjon i år, som kommer? Jeg håper jo det, ja. Men det er litt opp til deg selv. De må jobbe på, og så må de ta steg, og så må de utvikle seg, og så må de ta ansvar for sin egen utvikling. Så skal vi prøve å legge til rette for at de skal få best mulig utvikling opp med lagstrening og følge opp med de utviklingsmålene de har, og være gode på rett leie og jobbe med dem. Så vi tok jo opp Halima og Malin i Asdalen i sommer og høst, sant? Så det er jo ikke umulig at de kan ta steg, sant? Men det får vi se. Vanligvis så tar det ca. et år eller 1,5 år før de er skikkelig klare for A-lagsfotball, de som kommer inn nye stallen. Men vi har jo hatt Siv Hickman, hun har spilt en del kamper på A-laget i år, så han spilte mye på andre laget, så vi håper at hun kan ta flere steg neste år. Andrea Hennes, han spilte jo en del kamper på begge lag, sant? Anna Gloppen, ja. Så det er flere spillere, Kristi Vangsnes da, så det er flere spillere der som kan ta steg, så, men det må vi jobbe på. Det er neste mulighet. I tillegg så har du jo en keeper på første laget som i helgen fikk utdeling av pris i Førde, og i tillegg har fått prøvd seg på landslaget nå i sommer. Hva synes du om den prestasjonen hun har gjort? Den linje har jo hatt en kjempeutvikling siden hun kom ned i 2015 sommer da. Så det er vel fortjent at hun vinner Tulenprisen, og har jo vunnet mange andre priser både i år og i fjor og året før. Så jeg er veldig stolt over den jobben hun har gjort, og at hun har vært en del av Køpangemiljøet i den utviklingen. Så vi får se vegen videre for henne, men hun er veldig ettertraktet, så håper at vi behelder henne, men det ser jo litt mørkt ut. Det er det store klubber som jakter henne? Ja, det er jo klubber som spiller toppserie, så har jo ikke så mye å konkurrere mot da. Men samtidig så er det jo en del av vår filosofi å utvikle fotballspillere til toppserie når de er modne til det og klar for det. Så det ser jo ut som at linje er klar for et miljøskifte. Og timingen er god. Vi har jo tre gode keepere i bakhånd da, som vi står ikke ribba tilbake da. Men selvfølgelig, hvis linje reiser, så møsser vi en kjempespiller både på banen og utenfor. Og en spiller som tar mye ansvar både i garderobe og som sagt på banen. Så det er spennende å se om hun får signert en kontrakt i toppserien, og hvordan utviklingen hennes blir videre. Det blir spennende. Er det andre spillere som vil forsvinne fra årets lag? Ja, det var dessverre at Henriette Jagerdal, hun har kjøpt seg hus i Flore og flyttet hjemme dit. Hun spilte jo over 20 kamper som midtstopper i år, så hun var en veldig viktig del av laget vårt da. Så det er hun forsvinner. Så Synne Rå var jo bare på lån fra Sandviken, så hun reiser jo hjemme til Sandviken. Så vi får se der om det er muligheter igjen, kanskje litt senere, men per nå så er hun ikke Kaupanger. Så er det flere og noen der som har, ja, så er litt usikre, så vi jobber litt med det også, men per nå så ser vi at vi møsse en del spillere. Men vi har jo folk på vei inn nå, uten at vi kan si navn, men vi jobber ganske hardt med å få inn folk, det gjør vi. Men hvor mye hadde det å si at det har vært første divisjon her på Kaupanger kontra andre divisjon, at du har vært med videre? Det hadde jo ganske mye å si, for det er det kjekkeste å være på det høyeste mulige nivået. Og du føler det er litt mer stas da når du spiller kamper i første divisjon, både med der møte og ikke minst de som kommer hit. Og det er et opp på et nivå på profesjonalitet og på seriøsitet da. For i andre divisjon så er det mye rart der og sånn som jeg opplevde. Og for utviklingen for laget, for spillere, sånn, så er første divisjon helt topp. Og da kanskje vi behelder spillere litt lenger, vi kan kanskje få
bedre spillere til Kaupanger, sant? Så det er det her vi vil være, og det her klubben, og vi har ambisjoner om å være i lang tid. Det er det. Men hva ser du med sponsorer og sånt med tanke på første divisjon kontra andre? Er det inne med mer i første eller sånt, er det lettere å få, eller? Det kan ikke svare så godt på, det er ikke jeg som driver med sponsormidler og sånt, men jeg vil nok tro at vi er mer attraktive i første divisjon. Men jeg vet at det er et tøft marked i Sogndal og området her og i Sognefjorden generelt. Da. Så mitt håp er jo at vi får inn mest mulig penger selvfølgelig og sponsormidler, for det gir oss mulighet til å satse godt og satse bedre, og det gir spillerne en helt annen hverdag enn det gjør det hvis ikke vi har de midlene og de pengene. Så vi er veldig takknemlige for alle sponsorer som sponsorer oss, og vi håper at de blir med videre både neste år og flere år frem i tid. Det er viktig for Kaupanger, og ikke minst damefotballen i Sognefjorden, og det må satses på. Det har jo vært kamper her på heimebane, sånn som i fjor og i år, der det har vært mye folk. Enkelte ganger så har det vært 600-700, og det viser jo at det er interesse. Ja, det er jo helt fantastisk når du spiller for 600-700 mennesker, og det, den stemningen som er, og det trykket som er på tribunen, og den rammer rundt. Og vi hadde jo over 300 nå i siste kampen her på hjemmebane i år, så det gir jo noe mer motivasjon da, for alle. Det sier seg selv enn å ha 100 stykker der, eller 50. Så interessen for damefotballen er bra, men jeg er helt sikker på at den kan bli enda bedre også, i forhold til det å ha flere folk på hjemmekampene, og ikke minst lage et bedre arrangement da, der det kommer flere folk, og det kan være et samlingspunkt i bygden og ellers, at flere kommer og ser på toppfotball på damesiden i Sognefjorden. Og da må vi som klubb og lag og støtteapparat jobbe enda hardere for at flere vil komme til oss og se på damen. Men da ønsker jeg både deg og resten av Kaupanger lykke til videre med arbeidet inn mot 2019-sesongen. Tusen takk for det.